Det er jo det er så dumt, det er så for kult latterlig, de vet jo akkurat hvor du står. Jeg ser på UAV-en at du ikke er noen der som kommer her, så er det så mye delay at den... Hva er den opp til venstre? Futter. Den var hard.